Har du noen gang vært tilhører på en konferanse eller en debatt og tenkt, ja, det er mye bra som sies, men hvordan gjør vi det? Hvordan får vi ting til å skje? Hvordan forandrer vi verden? På jubileumsscenen Demokrativerkstedet oppfordrer vi arrangører og deltakere til å utfordre hverandre og jobbe sammen om nye løsninger. Hvordan forsterker og forbedrer vi demokratiet? Hvilke løsninger, diskusjoner og samtaler tar demokratiet vårt videre? Finnes det svakheter ved demokratiet som kan forbedres ved at nye grupper snakker sammen? Jobber din organisasjon med en utfordring eller løsning der dere trenger innspill fra andre? På Demokrativerkstedet legger vi til rette for prosesser og samspill mellom deltakere og publikum. Trenger du bistand til å rigge din prosess, kan vi formidle hjelp fra Colab ved UiA. Velkommen til et av de nye konseptene på Norges største politiske møteplass.